har ikke gått skikkelig igjen, det er bare sånne små utdrag. Hva er det du holder på med nå, Stian? Nå skal vi temme en bollolaks. Du vet at... Når vi kjenner bollolaksen, så er den skikkelig. Ja, man tar ikke bollolaks under 17, ikke sant? Men det er jo du, det er Og det er blylina du har på? Nei, det er flytesnøren. Så du når han var oppe og tok, da? Ja, han kom opp som en nise. Og fleska han over. Yes! Oh, det gjør en fin laks. 90 kilo, hæ? Ja, feit. Feit sak. En liten gris. Jeg har fått en liten gris på land. Og det er laks nummer 8 i år. 9. Laks nummer 9. Var det denne vi skulle slippe? Nei, det var den her vi skulle kutte opp. Og, ja, det var det, ja. Vi skulle kutte den opp og ha den til koklaks og hva mer? Vi skulle lage spekkalaks ut av revstøkje.